Hadde jeg visst at dette er sånn livet skulle bli, hadde jeg aldri prøvd å ta mitt eget liv. Jeg lover deg at dette ikke er sånn her hele livet ditt skal være. Du har ikke opplevd halvparten av det du vil eller skal oppleve enda, og du har ikke møtt halvparten av menneskene du vil møte som kommer til å gjøre livet ditt så mye bedre. Hei folkens, og hjertelig velkommen til en ny video og en ny Løvetannbarna. Jeg kan ikke få takket dere nok for responsen som jeg får på disse videoene her. Jeg vil ikke si at det er de videoene her som nødvendigvis er de som går best visningsmessig på kanalen min, men er absolutt den serien som betyr mest for meg, og som jeg føler er det mest givende jeg kan gi i form av hjelp akkurat nå. Hvis du er ny på kanalen og lurer på hva slags type video det her er, så anbefaler jeg deg å sjekke ut Løvetannbarna nummer 1, fordi det er der jeg forklarer ordentlig hva disse videoene her handler om. Men i korte setninger så er denne videoen her til for å vise at ting går over, og disse følelsene som man gjerne sitter med som ung er følelser man tror kommer til å vare for alltid, noe det absolutt ikke er. Disse historiene som har blitt sendt inn er mennesker som har kommet seg over veldig mange vonde ting som de har opplevd i barndommen, og har klart å komme seg over og forbi det, og blitt til noe, holdt jeg på å si. De har klart seg, og det har jeg lyst til å vise for dere at er mulig. Så, i dag så sitter jeg i stua, har fått med blomsten på siden her, og tenker at ja, det er hyggelig. De videoene her er jo gjerne litt treigere og mer rolige enn de andre videoene mine, men det er jo 100% bevisst. Dette er en stemning som jeg har lyst til å ha i disse videoene, og det er alvorlige ting som blir tatt opp. Som jeg sier i disse videoene, så kan dere få lov til å sende meg inn deres løvetannbarn-historie på mail. Alt er anonymt, sånn at hvis du skriver navn eller telefonnummer eller noe sånt nå i mailen, så blir ikke det lest opp uansett. Jeg får inn ganske mange mails, sånn at disse mailene som jeg leser opp nå, er det mange måneder siden noen har skrevet til meg, sånn at dere er klar over at det kan ta litt tid for at historien din blir lest opp. Så, vi starter videoen med en jente på 20 år som skriver at hun stort sett har det bra, men som har hatt hendelser i sitt liv som har forandret henne som person. Fra jeg var rundt 9-10 år, i 4.-5. klasse cirka, til jeg gikk i 8. klasse, ble jeg med jevne mellomrom seksuelt misbrukt av min egen fetter, som også var, og er, like gammel som meg. Jeg turte ikke å si noen ting til noen, ikke engang til mamma. Det var først når jeg begynte på internatskole på videregående at jeg begynte å snakke ut om det. Det var en veldig tung periode, og jeg husker jeg lurte lenge på hvordan jeg skulle fortelle det til mamma, for det var jo tross alt hennes nevø. Det ble mildt sagt mye tårer, men hadde det ikke vært for at jeg sa det til mamma, så hadde ikke jeg og hun hatt et så sterkt bånd i dag, så noen lyspunkter er det jo. Jeg og fetteren min gikk i samme klasse på videregående, og det var ekstremt vanskelig. Vi var en veldig liten klasse, så vi var jo med hverandre hele tiden. Etter jeg hadde sagt det til mine nærmeste venner, drar en av venninnene mine meg bort og sier «Du er ikke alene. Jeg vet om en til på skolen som har gjennomgått det samme, og av en eller annen grunn ble jeg litt lettet». Og jeg og hun snakket mye om dette i ettertid. Vi har snakket mye frem og tilbake om vi skal anmelde han, men det er ekstremt mange sånne saker som blir henlagt, så jeg vet ikke om jeg vil gjennomgå det. Og enda verre er det å tenke på at det er min egen familie. Både jeg og hun andre har nå kommet oss videre, men vi har det alltid i bakhodet. Og jeg er alltid redd for å være alene med han, i tilfelle noe slikt skulle skje igjen. Vi har begge nå endelig klart å stole nok på andre mennesker, til at vi nå er i stabile forhold begge to, og ser lyst på fremtiden. Jeg har nesten ingen kontakt med den delen av familien. Jeg har fjernet etternavnet mitt fra denne siden, og tenker ikke så mye på det i hverdagen. Jeg har det bra, selv om jeg har valgt bort en ganske stor del av min egen familie. Men det får bare være. Jeg har gode venner, og familien som er igjen skal jeg virkelig ta vare på. Tusen takk for at du valgte å dele denne historien med meg. Jeg får veldig, veldig vondt av det du skriver, og jeg blir så sint og lei meg på dine vegne som har blitt utnyttet på den måten. En måte ingen skal gå gjennom, og det å være så ung og bli sett på den måten, og bli behandlet på den måten, er
fryktelig urettferdig. Det ødelegger liv. Jeg blir veldig glad for at dere begge nå i forhold som bra for dere, og jeg så stolt over at du som så ung klarte å åpne deg opp til vennene dine og til mammaen din. Det så trist at folk ikke har lyst til å gå videre med saker som dette, fordi det vanlig at ting som det her blir henlagt. Det her etter mine øyne noe av det mest jævligste et barn kan gå gjennom, og at ting som dette det enkleste for politiet å henlegge. Og jeg vet jo at dette her noe som politiet får mange saker om, og at ting som dette tar tid. Men jeg syns at survivors, at det gir dem ingen håp til å kjempe videre. Men tusen takk igjen for at du valgte å dele historien din. Jeg håper at du har det bra nå, og at du har funnet en inner peace. Jeg stolt av deg. Neste historie også en jente som 20 år gammel. Hun skriver: «Jeg en jente på 20 år som det kan se ut som har hatt en fin oppvekst på utsiden og av de fire veggene av huset mitt. Men sånn har det ikke vært. Jeg oppvokst med å være utrolig pappadalt, som ikke har vært så lett, da pappa ikke har alltid vært den beste. Frem til jeg ble 13-14 år har jeg opplevd mye kraftig kjefting over småting, og han har heller nesten ikke vært til stede under barndommen min, og ikke engang da mamma og pappa skilte seg da jeg 9 år. Mitt første minne av pappa som jeg husker fra da jeg 6-7 år gammel. Jeg satt i stua og så litt TV før jeg skulle legge meg. Pappa kommer ut i stua og sier at jeg skal ta på pysj og legge meg. Men det var rundt 5-10 minutter igjen av programmet jeg så på, og spurte derfor om jeg kunne få lov til å se ferdig, for så å gå rett i senga og legge meg. Mamma pleide alltid å si ja til dette, så derfor tenkte jeg at pappa også ville det. Jeg rakk ikke engang å si ferdig setningen før han med en gang begynner å kjefte så høyt og kraftig til jeg begynner å gråte, fordi jeg spurte om å være oppe 5-10 minutter til. Dette resulterte da i at jeg ikke klarer at folk kjefter eller sier ifra til meg, og jeg kutter kontakten helt med pappa. Fra jeg 12-14 år opplevde jeg seksuelle overgrep av et nært familiemedlem. Dette skjedde gjentatte ganger, og jeg husker at jeg ikke helt skjønte hva det var for noe, fordi det som oftest startet mens jeg sov, hvor jeg da våknet av det, men fortsatte med å late som at jeg sov fordi jeg ikke turte noe annet. Dette resulterte i at det begynte å skje imens jeg var våken, og etter at jeg hadde sagt nei flere ganger fordi jeg frøs til, og da tok han sjansen. Dette pågikk i 2 år og resulterte i at jeg begynte å selvskade meg selv, fordi jeg følte at alt var min skyld. Jeg skammet meg uendelig mye, og ikke turte å si ifra til noen heller. Dette har i tillegg gjort at jeg kjemperedd for å møte gutter alene og ha sex. Bestefar har alltid vært min favorittperson, helt fra jeg var liten, og det beste jeg visste var å tilbringe tid med han. Enten det var å tegne sammen hjemme hos han og bestemor, eller å fiske eller spikke sammen på hytta. Han har lært meg så utrolig mye, noe jeg veldig takknemlig for. Han sluttet å være en av mine favorittpersoner i 2016, da jeg 16 år gammel. Jeg visste at han hadde hatt problemer med alkohol i alle år, men det var ikke før i 2016 jeg fikk oppleve det selv. Jeg skulle sove hos bestemor og bestefar den kvelden, og jeg gledet meg utrolig mye, fordi jeg hadde savnet å være helt alene med dem. Jeg satt inne på rommet jeg har der oppe og facetimet med en venninne, imens vi planla hva vi skulle gjøre da jeg skulle møte hun noen måneder senere. Klokka ble rundt 10 på kvelden, og bestefar kommer stupfull inn på rommet og begynner å kjefte på meg for noe jeg ikke engang har gjort. Jeg ble kjemperedd, fordi etter pappa så takler jeg ikke at noen hever stemmen til meg eller blir forbanna på meg. Det ender opp med at jeg begynner å gråte så mye at jeg hulker, og at jeg får enda mer kjeft fordi jeg gråter. Og bestemor må kjøre meg hjem, og hun sover over hjemme hos oss. Det har gått 4 år, og ikke engang den dag i dag klarer jeg å sove hos dem alene uten søskenbarnet mitt. Han den personen som nærmest av alle personer i hele mitt liv. Og jeg sliter enda litt med å vise at jeg lei meg og snakke om ting som plager meg, fordi jeg redd for å få kjeft igjen. Allerede da jeg 5 år gammel begynte mobbingen, og det fortsatte i 10 år fram i tid. Det var alt fra å gå på utseendet mitt, klærne mine, familien min hadde aldri vært noe særlig rike, så mye var arveklær, og de mobbet væremåten min. Det gikk altså mye verbal mobbing, psykisk mobbing, digital mobbing og fysisk mobbing. Klærne mine ble rivet i stykker, jeg ble lugget og slått i friminuttene. Jeg fikk kommentarer på at jeg var feit og stygg, jeg ble hengt ut i grupper på Facebook, og jeg ble mye utestengt og fikk mange stygge blikk. Dette resulterte i at jeg som oftest tilbrakte friminuttene fra 6.-10. klasse helt alene. Noe som var et mareritt da vi hadde mobilfri skole fra 6.-7. klasse. Jeg fikk i tillegg streng beskjed av helsesøster i 8. klasse etter at vi hadde veid og målt oss om at jeg måtte gå ned i vekt, fordi jeg 1-2 kilo for overvektig, ifølge BMI. Alt dette resulterte da i enda mer selvskading. Jeg sluttet å spise, og i 9. klasse hadde jeg et selvmordsforsøk som heldigvis ikke gikk som planlagt. Jeg måtte tillegg droppe ut av første videregående etter 10. klasse, fordi jeg ikke taklet å gå enda flere år på skole igjen der. Den dag i dag har jeg fullført videregående. Jeg har fått meg jobb, og hvor jeg stortrives.
og jeg har kjempefine venner jeg elsker å være med. Pappa har jeg fått enda bedre kontakt med. Bestefar drikker ikke noe annet enn maks en ølboks når jeg hos dem, noe jeg setter stor pris på, og jeg kunne ikke hatt det bedre med meg selv. Jeg var lenge inne i et stort, dypt hull, cirka fra jeg var 12 til 19. Men nå går det kjempebra, til tross for at jeg enda sliter litt med ting fra barndommen. Overgrepet tenker jeg nesten ikke lenger på, og i sommer møtte jeg verdens herligste gutt, som virkelig fikk meg til å tenke at det ikke alle gutter som sånn. Jeg fikk ikke noe hjelp fra BUP før jeg ble 18 år, ikke helsesøster heller, så jeg har klart å hjelpe meg selv helt selv. Noe man egentlig ikke skal trenge, men slik ble det, og jeg kjempestolt av hvor langt jeg har kommet, og hvor mye bedre jeg har det med meg selv den dag i dag. Takk Gud for at jeg starer enn et esel, sier nå jeg bare. Hadde jeg visst at dette er sånn livet skulle bli, hadde jeg aldri prøvd å ta mitt eget liv. Fordi når det først ble bedre, så ble det så utrolig mye bedre. Jeg klarer ting jeg aldri hadde klart for noen år tilbake. Og det første jeg gjør når jeg våkner er å smile og tenke at jeg er heldig som enda lever, og jeg er evig takknemlig for at jeg endelig har fått se lys av i enden av tunnelen. Så til deg som har det tøft og vondt, som kanskje ikke ser meningen med livet eller tror det blir bedre, tro meg. Jeg lover deg at dette ikke er sånn her hele livet ditt skal være. Du har ikke opplevd halvparten av det du vil eller skal oppleve enda, og du har ikke møtt halvparten av menneskene du vil møte som kommer til å gjøre livet ditt så mye bedre. Jeg har selvfølgelig dårlige dager og perioder. Jeg har til og med perioder der jeg ikke går ut av senga på 1-2 uker uten å gå på do, og det kommer jeg alltid til å ha, kanskje. Kanskje ikke like mye. Akkurat som alle andre, men det går over. Det vil alltid gå over. Uansett hvor mørkt ut det kan se ut nå. Fortsett å kjempe, for dette klarer du. Og jeg har troen på at akkurat du vil klare det. Jeg kjente jeg fikk en liten klump med tårer i øyekroken. Denne jenta skriver øverst i mailen at hun beklagde seg hvis det ble litt rotete. For det første så synes jeg ikke det var rotete, og for det andre så liker jeg det når det litt rotete. Fordi da ser man at det en person som har sittet og skrivet dette rett fra hjertet, og det det jeg liker best. Det da man får forklart seg, når man ikke trenger å tenke så mye over hvordan man skriver, man bare skriver. Tusen hjertelig takk for at du valgte å dele denne historien med meg. Det veldig fint å høre at du har fått bedre kontakt med familien din igjen. Og som hun sier, det jo akkurat dette her jeg lever for, og det jo at ting forandrer seg. Vonde ting vil gå over. Noen ting vil man kanskje for alltid huske, fordi det traumatiske opplevelser, men de følelsene som du sitter med akkurat her og nå, følelser som du vil glemme å kjenne på etter hvert. Neste historie også om en jente. Hun skriver: «Jeg hadde egentlig en ganske fin oppvekst. Mange gode venner, alltid noen å leke med og sånn. Jeg hadde en god guttevenn som jeg stolte på, som var noen år eldre, og han kalte meg for søsteren hans hele tiden. Vi var liksom så close. Når jeg var rundt 6-7 år, endret han seg plutselig ganske mye. En gang han var hjemme hos meg, spurte han om vi kunne se en film med nakne damer, noe jeg sa nei til. Etter at jeg sa nei, så spurte han om han kunne slikke meg. Jeg visste ikke hva det var, så han forklarte det til meg. Jeg sa at jeg ikke ville, men han sa at han kom til å fortelle alle hemmelighetene dersom jeg ikke gjorde det. På den tiden var det verste som kunne skje at noen fikk vite hemmelighetene dine. Og jeg hadde fortalt han ganske mye, så jeg ble redd og ble til slutt overtalt til å si ja. Sånne småting kunne skje hver gang jeg møtte han. Enten måtte jeg runke han, suge han, han måtte få gjøre flere ulike ting med meg. Han var alltid veldig på og ble skikkelig sur om jeg nølte. Jeg turte ikke si dette til noen. Jeg var livredd for at mamma og pappa skulle få vite om det, og jeg trodde alt var min skyld. Dette skjedde nesten hver gang han var på besøk, helt til jeg gikk i 6. klasse. Da flyttet han, og var ikke så mye der hvor jeg bodde. Tvillingsøsteren min fikk vite om dette, og hun selv hadde vært med om et fåtal lignende hendelser. Jeg var så redd for at noen skulle vite det og bli sur på meg, så jeg passet på at søsteren min ikke skulle fortelle det til noen. Men sommeren 2016, et par år senere før vi begynte i 8. klasse, så fortalte søsteren min det til mamma. Jeg ble kjempesur, og syntes det var så utrolig flaut at noen hadde fått vite om det. Dette snakket søsteren min med helsesøster og sosialrådgiver om, men jeg klarte ikke. Det var så mye lettere å bare holde det inni seg. Det ble til slutt bestemt at det skulle anmeldes, og jeg måtte i avhør. Jeg måtte fortelle så mye som mulig av det jeg husket, og jeg gikk og tenkte på det, så å si hele tiden. Starten på ungdomsskolen ble skikkelig tøff, og jeg havnet i en skikkelig kjip periode. Saken ble etter en lang tid henlagt på bevisets stilling, og det var ord mot ord. Jeg klarte ikke å snakke om det og bearbeide det. Henleggelsen var slitsom fordi det føltes ut som de ikke trodde på oss. Det var ekstremt slitsom fordi den gutten nekta for alt uten å ha klemt meg og søsteren min. Og alt jeg ville var at de som kjente denne gutten skulle få vite at jeg snakket sant. Jeg prøvde å snakke litt om det, men jeg syntes det var lettere å legge det bak meg. Jeg følte at jeg klarte det ganske greit. Jeg ble selvfølgelig påmint om visse ting, men jeg latet som ingenting. Så jeg begynte på videregående på helse- og oppvekst.
oppvekstfag. Der var det mye snakk om kropp, og jeg vet ikke hva som trigget meg, men jeg begynte plutselig å tenke mye på det, og prøvde å snakke litt med en rådgiver på skolen. Følelsen av å føle at jeg ble trodd var så deilig, og jeg følte at jeg endelig kunne prøve å bearbeide det litt. Men så var det vanskeligere enn det jeg trodde, så jeg slet med det en god stund og tenkte på det hver dag. I andre videregående så var det endelig en lærer som fikk vite det, på grunn av noen ubehagelige situasjoner i gymmen, og som faktisk snakket med meg om det. I stedet for å skyve det bort. Det hjalp meg så mye, og det var så mye jeg fikk snakket ut om til slutt. Herregud, hun var en engel. Jeg klarte etter hvert å fokusere på de positive tingene, og prøve å komme meg videre. Ja, jeg har blitt utsatt for seksuelle overgrep, men jeg skal ikke være et offer. Jeg blir jo selvfølgelig trigget, eller påmint om det noen ganger, men jeg har endelig innsett at det ikke var min skyld. Det tok meg 10 år. Nå er jeg apotektekniker, og skal utdanne meg videre innen politi, slik at jeg skal bruke min erfaring med politiet, til å være den aller beste. Livet blir bra til slutt. Denne historien var sikkert ikke så bra og veldig usammenhengende, men jeg prøvde. Denne historien var sikkert ikke så bra? Det må du ikke si. Alle har hver sin historie, og det er ingen som kan komme og si om din barndomshistorie eller ditt liv har en bra fortelling eller ikke. Ditt liv er ditt liv, og det som du har gått gjennom, det har du gått gjennom, og det er vondt fordi det synes du er vondt, selvfølgelig. Jeg synes det er kult at du vil bruke dette som en motivasjon og en erfaring til å gjøre en god jobb, og at du er motivert til å bli politi. Det heier jeg skikkelig på. Det er litt som med meg at grunnen til at jeg utdannet meg innenfor barnehage er fordi jeg vil bruke min erfaring og motivere meg selv til å gjøre en enda bedre jobb enn hvordan jeg bør behandlet som barn. Så jeg kjenner meg igjen i at jeg har lyst til å gjøre en bedre jobb enn de som skulle gjøre en jobb for deg. Så det synes jeg er skikkelig kult at du gjør det. Takk for at du delte historien din. Siste historie er fra en jente på 21 år. Min historie er relativt lang, da det har vært ting helt fra jeg ble født. Og den ser ganske mørk ut lenge, men jeg lover det er positive ord på slutten. Dette dokumentet skrev jeg for 1 år siden da jeg begynte å psykolog og har fylt på notater siden for at jeg selv skal forstå mer av min egen historie og psyker. Håper du forstår det jeg har skrevet, da det egentlig var ment for meg selv. Dette er egentlig noe jeg anbefaler folk å gjøre, og skrive om livet sitt, spesielt hvis man føler at man ikke har så veldig mange å snakke med. Det å bare få ut sine egne ord på blanke ark er utrolig mye viktigere enn å sitte inne med dem, og det gir deg en slags følelse av at du har snakket med noen. Og når man på en måte da har skrevet det ned, så kan det hende at det er mye lettere å fortelle det til noen, eller at du kan sende det til noen som du tør å stole på. Da begynner vi historien. Moren og faren min burde aldri ha møtt hverandre. Pappa var utro mot kona si, og mamma er en manipulerende, kontrollerende løgner. Allerede fra jeg ble født har mamma kontrollert pappa. På fødselsattesten min skrev hun til og med at jeg ikke hadde noen far. Det gjorde i senere tid at pappa ikke hadde noen direkte rett på meg. Mamma er narkoman, vet ikke når det egentlig startet, men jeg kan ikke huske å ha hatt en normal og fungerende mor. Hun har vært uføretrygda så lenge jeg har levd i alle fall, så pappa måtte jobbe en del for å faktisk forsørge familien. Det gjorde at jeg var mye alene med mamma. Den eneste voksne personen som var i huset var ruset til helvete. Ikke ble hun sint eller voldelig, men sløv og sov. Umulig å få kontakt med. Var jeg sulten, måtte jeg ordne mat selv. Om hun ikke kom og hentet meg i barnehagen fordi hun var rusa, kom foreldrene til venninnene mine og hentet meg. Eller pappa måtte reise i ambulansen og hente meg for å kjøre meg 100 meter hjem. Dette skjedde vanvittig ofte. Hvis hun hadde satt på komfyren i et forsøk på å lage mat til meg, for så å slukke den i stolen sin, måtte jeg slå av komfyren og sørge for at huset ikke tok fyr. Dette gjaldt også levende lys. Jeg husker så mange ganger hvor hun hentet lys, slukna, og jeg måtte ta ansvar for å blåse de ut. Dette gjorde jeg fra jeg var minst 3 år gammel. Jeg husker også en gang hun skulle hente meg i barnehagen, som var rett over gata fra huset vårt. Hun gikk rett i bakken fordi hun var rusa. Hvem hjalp henne på beina? Sørget for at hun kom seg hjem? Renset sårene hadde fått i panna av å deise rett i asfalten? Lille meg, datteren hennes, på 4 år. Jeg husker ikke så veldig mye fra da jeg var så liten, egentlig. Men enkelte hendelser husker jeg alt for godt. Og kranglingen mellom mamma og pappa. Hvor jeg ble stående i midten, og mamma prøvde å overbevise meg om at pappa og familien hans skulle drepe mamma og ta fra meg henne. Det var rett og slett omsorgssvikt, fordi jeg sjelden kom her på skolen. Ikke hadde nok tilsyn da jeg var hjemme, og ikke fikk den oppmerksomheten jeg skulle ha, og måtte ta alt for mye ansvar fra da jeg var alt for liten. Jeg havnet i fosterhjem nummer 1 da jeg var 7 år gammel. Jeg husker jo åpenbart ingenting av hva jeg følte eller tenkte, for jeg skjønte jo ikke helt hva som
foregikk. Alt jeg husker fra den perioden at jeg trodde jeg skulle hjem til mamma og pappa, fordi det var det mamma sa til meg. Mamma og pappa flyttet vekk fra hverandre kort tid etter jeg ble tatt fra dem. De tålte jo ikke trynet på hverandre, og hadde kun holdt sammen på grunn av meg, og mamma ville jo åpenbart også ha pengene til pappa. Fosterhjemmet jeg havnet i, bodde det allerede 3 barn, alle eldre enn meg, og du skulle jo tro at når det da var krangler, så ville den eldste få skylden og beskjed om å gi seg. Haha, aldri. Jeg var den store stygge ulven hele tiden, uansett hva det gjaldt. Om det var de andre som tok mine ting og løp av gårde, noe jeg ikke syntes var gøy, og begynte å gråte, fikk jeg skylden. Fostermor, hun var den verste. Jeg fikk kjeft for absolutt alt. Lo jeg litt for lenge av noe som ble sagt rundt middagsbordet, fikk jeg kjeft. Forklarte jeg noe som hun ikke var enig i, var jeg frekk. Ingenting som jeg gjorde var bra nok. Jeg elsket å synge og danse da jeg var barn, som barn flest. Jeg ville bli artist, det er jo ingen unormalt å ønske seg når man er barn. Og det er vel normalt å skryte av barn, rose de og la de drømme om å bli akkurat det de vil. Tegner de en stygg tegning, så sier du jo ikke at den er stygg. Men det kunne fostermor finne på å gjøre. Hun skrek til meg en gang at jeg faen ikke kunne hverken synge eller danse, så jeg kunne drite i å ha en karriere med det. Jeg var 11 år. Er det virkelig sånn man sier til et barn? Ved en annen anledning hadde jeg ikke tatt med engelskboken min for å gjøre lekser hjemme. Læreren hadde gjort en feil og skrevet samme lekse som jeg hadde uken før. Så den siden som sto i ukeplanen var allerede gjort, levert og rettet. Jeg forklarte dette til fostermor, men hun ble fly forbanna. Hun skrek at jeg var frekk, og at jeg kunne komme meg på skolen og hente den boka. Jeg sto på mitt og nektet. Og da ble hun så sur at hun nektet å spise middag med meg. Da katten til pappa døde, så ble jeg lei meg og gråt. Nei, det var ikke greit. Det var bare krokodilletårer, og de kunne jeg jo tørke bort. Fordi det var jo bare en katt. Uansett hva jeg gråt over, var det krokodilletårer, og jeg fikk ikke lov til å være lei meg. Krokodilletårer, til dere som ikke vet hva det er fake tårer. At du later som du bryr deg, eller du later som du er lei deg for å få oppmerksomhet. Jeg kunne gå på rommet mitt for å være i fred og gråte, og da fulgte hun etter meg og begynte å skrike på meg igjen. Det var virkelig null menneskelige følelser hos henne. Kun sinne. Jeg kan garantert telle på 2 hender hvor ofte jeg så henne le eller smile på de 6 årene jeg bodde der. Ikke bare var hun sint og skrek hele tiden, men hun kunne bli fysisk også. Ikke slå, men filleristing. Og sette 2 centimeter lange neglene sine inn i ryggen min for å få meg til å gå steder, eller klype meg så hardt i armen at jeg fikk blåmerker. Jeg var livredd fostermor, med god grunn. Heldigvis var det ene barnet i huset også fosterbarn, og var 3 år eldre enn meg. Hun ble ikke behandlet like ille, men hun så godt hvordan jeg ble behandlet, og stilte opp for meg. Hun fortalte barnevernet om hvordan ting var der hjemme, og vi ble hørt. Jeg hadde aldri turt å si fra til noen, men takket være henne turte jeg også etter hvert. Etter å ha bodd der i 6 år. Vi begge ble flyttet ut derfra og plassert i andre hjem. Det jeg opplevde i det fosterhjemmet er rett og slett psykisk vold. Ingenting jeg gjorde var bra nok. Jeg ble behandlet som dritt, fikk ingen kjærlighet og omsorg. Det er kanskje heller ikke så rart at selvtilliten min er som den er, sånn som jeg ble snakka til der. Neste familie jeg skulle bo i ble da hos broren min, dama hans og deres 2 sønner. Da var jeg 13 år gammel. Jeg kjente de ikke sånn veldig godt før jeg flyttet inn, men jeg var glad i de. De var mye yngre enn de forrige fosterforeldrene jeg bodde hos, og skulle heller bli storesøster enn å være lillesøster. Jeg tenkte at dette ikke kunne bli noe annet enn bra. Og der tok jeg feil, gitt. De første månedene var bra, frem til dama til broderen begynte å vise nye sider av seg selv. Hun også hadde et enormt sinne, også over småting. Men forskjellen er at nå hadde jeg lært meg å stå opp for meg selv, så jeg kunne si imot og forsvare meg selv. Dette likte hun dårlig, og diskusjonene ble bare verre og verre. Og broderen valgte selvfølgelig hennes side. Etter å ha bodd der i ca. 1,5 år får jeg vite at hun skal flytte ut. Måten jeg får vite dette på er under middagen. Det er kun meg, kjæresten til broderen og barna ved bordet. Broderen er på noen jobbgreier og skulle ikke komme hjem før veldig seint. Det ene barnet sier at hun plutselig skal få seg en egen leilighet et annet sted. Jeg forstår ingenting, men jeg velger å ikke si noe før ungene har gått tilbake på rommene sine. Jeg spurte henne hva ungen mente, og da får jeg skylden for at hun må flytte. Jeg tar på meg skylden for det, sender melding til broderen og sier at jeg heller vil flytte til en enda ny familie, sånn at han kan få bli værende med henne. For dette var jo min feil, og jeg ville ikke splitte broderen og dama hans. Han blir forbanna på henne, for det var ikke sånn dette skulle fortelles. Dama til broderen reiste sin vei etter middagen, så jeg satt alene hjemme med ungene og beskyldte meg selv for at de skulle flytte fra hverandre. Når broderen kom hjem, forteller han meg at dette selvfølgelig ikke var min feil, men at hun hadde vært utro. Hun flytter ut, og det blir lettere å bo der. Men kjerringa kommer faen meg tilbake 3 måneder senere. Og enda 2 år med helvete begynner. Og denne gangen var det verre enn før hun flyttet ut. Hun var virkelig ute etter å ødelegge meg. Hun sa at jeg var grunnen for at hun hadde ødelagt familien. At hvis hun hadde visst hvor jævlig jeg var, hadde hun aldri sluppet meg inn i huset. 1 år etter hun flyttet inn igjen, dør pappa av kreft. Min beste venn, min helt, min kjære pappa. Han hadde virkelig tatt seg sammen etter at jeg havnet i fosterhjem. Han stilte opp for meg og alt han kunne. Kjørte lange distanser for å se meg spille fotball og kom på skoleavslutninger. Tok meg med til Spania, sørget for at jeg hadde det bra og sånn. Og jeg hadde virkelig det, selv om pappa hadde driti seg ut da jeg var barn.
så vet jeg hvor hardt han prøvde å stille opp i senere tid. Og da jeg mistet han, visste jeg virkelig ikke hva jeg skulle gjøre. Jeg var så sint over å ha mistet akkurat han og ikke noen andre. For eksempel mamma. Det en jævlig stygg tanke, men det hadde vært så mye mer rettferdig å miste mamma enn pappa. Litt etter begravelsen til pappa forteller broderen at han og dama skal flytte fra hverandre for godt, og at det da har vært planlagt lenge. Men de ventet med å si noe, fordi husene de skulle bo i ikke var bygd enda. Jeg måtte bare vente noen måneder til, så ville jeg vært kvitt henne. Dama til broderen. Da jeg bodde alene med broren min, var det fortsatt en del uenigheter og krangling, men han kalte meg aldri noen ting. Var aldri langsint og skreik aldri ordentlig. Så det var bedre å krangle med han enn da en eksen hans, for å si det sånn. Og uansett hvor mye vi kranglet, så han desidert den viktigste personen i livet mitt. Mamma har jeg enda ikke hatt kontakt med siden jeg var rundt 9, tror jeg. Det var vel da hun dukket opp på siste samvær, sluttet å ringe meg og sluttet å sende brev. Hun tok selvfølgelig kontakt igjen da pappa døde, for da skjønte hun at jeg hadde penger. Og disse har hun gjentatte ganger prøvd å få tak i og finne på unnskyldninger og forklaringer på at de pengene hennes. Jeg ignorerer henne, og jeg vil ikke ha noe kontakt med det kvinnfolket der. Så for å oppsummere og sette sammen ting her, jeg har i grunn opplevd omsorgssvikt 2 ganger. Først av mamma og pappa, som skal være de 2 viktigste, tryggeste og ansvarsfulle personene til et barn. Deretter av første fosterhjemmet, hvor følelser ikke var greit, og at det manglet kjærlighet og omsorg. Jeg har blitt veldig sårbar og omsorgsfull for andre, for jeg vil ikke at andre skal måtte føle det sånn som jeg har fulgt opp igjennom. Jeg har opplevd alt for mange relasjonsbrudd opp igjennom. Jeg har også hatt 4 forskjellige saksbehandlere i barnevernet og byttet bosted 3 ganger, og i tillegg mistet pappa for godt. Det ganske mange mennesker jeg har blitt glad i og fått tillit til, som har vært viktige, for så ble revet ut av livet mitt. Jeg livredd for å miste de jeg glad i. Føler jeg har mistet nok, og jeg prøver å tviholde på de jeg har igjen. Jeg sliter med å virkelig stole på folk, fordi jeg redd for å bli forlatt igjen. Selvtilliten min har blitt dyttet nedover. Jeg har fått skylden for så mye som ikke min feil, og har tatt imot så mye ufortjent dritt. Jeg veldig usikker på meg selv, og blir fort bekymret. Men samtidig så vet jeg hva jeg tåler og ikke, og tør å si ifra når jeg føler meg dårlig behandlet, eller om det noen jeg usikker på, så spør jeg for å oppklare. For jeg har opplevd psykisk vold, og dette har fått noen ettervirkninger. Det ikke før noe nylig at jeg skjønte hva som egentlig har skjedd, men jeg skjønner nå at alt henger sammen. Jeg søker godkjenning hos andre, jeg kan være alt for snill mot andre, og jeg kan glemme meg selv litt for å heller tilfredsstille andre behov. Andres behov. Jeg kan godta litt for mye dritt av nære veninner enn jeg egentlig burde. Dette kommer av en følelse av at jeg ikke er bra nok. Fordi jeg var aldri bra nok for den første fossfamilien eller dama til broderen. Ingenting jeg gjorde var godt nok. Jeg føler skyld i at jeg har hatt det sånn, og kombinert med følelsen av at jeg ikke er bra nok og ikke har selvtillit, fører dette til en negativ spiral som gjør at jeg kan være veldig selvdestruktiv, som igjen gjør at jeg drar meg selv nedover og selvtilliten blir dårligere og dårligere. Jeg har problemer med å etablere nye relasjoner. Jeg er redd for å bli forlatt igjen. Jeg har noen ganger funnet på en grunn til at ting ikke fungerer mellom meg og en gutt, bare fordi jeg er livredd. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre om det blir virkelig seriøst, fordi jeg er så redd for å bli forlatt, og det er bedre å forlate de først. De guttene jeg ikke har droppet selv, er de som har vært for dårlige for meg. For i mitt hode så er det de guttene jeg fortjener. De som er dritt og behandler meg dårlig, for jeg er jo ikke bra nok for en bra gutt. Jeg er diagnostisert med kompleks PTSD, angst og depresjon. Til tross for oppveksten min og alt jeg har opplevd, så står jeg her enda. Jeg bor for meg selv, jeg jobber og jeg fungerer normalt i hverdagen. Jeg har fantastiske venner, jeg har fortsatt gode relasjoner med mange familiemedlemmer, og jeg får ting til å gå rundt. Jeg ser lyst på fremtiden, og selv om veien min til for eksempel høyskoleutdanning blir lengre på grunn av angsten jeg har, så skal jeg klare det. Og selv om jeg sliter med tillit til andre, så har jeg fortsatt disse gode menneskene rundt meg, som har lært meg, som jeg har lært meg å stole på. Jeg har brukt for eksempel min mor som et godt eksempel på hva jeg ikke skal bli. Noe som gjorde at jeg flyttet ut og begynte å jobbe da jeg var 19. Det var motivasjonen min. Jeg har en helt annen forståelse for livskriser, dårlige dager og slite i hverdagen enn ganske mange andre. Noe jeg gjør det jeg kan for å bruke det noe positivt. I tillegg bruker jeg mine erfaringer med barnevernet i Landsforeningen for barnevernsbarn som kjemper og prøver å endre barnevernet til noe bedre. Jeg forstår mer av mitt eget sykdomsbilde, om jeg kan kalle det det, fordi jeg valgte å gå til psykolog. Så jeg føler det har hjulpet å bare få diagnoser og forståelse, selv om jeg ikke har begynt på behandling enda. Så vil jeg si det er håp. Det er mulig å ha det bra på tross av traumer, omsorgssvikt, psykiske lidelser og miste noen så nære. Det er mulig, og jeg er et av mange levende bevis på det. Det er du, absolutt. Denne historien traff meg veldig, fordi jeg kjenner meg igjen i ting. Jeg også har jo bodd i 2 forskjellige fosterhjem på grunn av omsorgssvikt fra mamma. Mamma ruset seg jo aldri. Hun var bare dårlig psykisk, og hun klarte ikke å ta vare på meg. Men jeg kjenner igjen dette med at mamma ikke var helt til stede, og at hun sov mye, og at jeg fikset mye ting for meg selv. Og mitt første fosterhjem var egentlig veldig likt som ditt.
at jeg fikk uendelig mye med kjeft, og jeg var aldri god nok, og at jeg ble fortalt at de ville ha flere fosterbarn, men jeg var for mye, sånn at det fikk de ikke lov til. Og da var jeg 14 år når jeg ble fortalt det. Åh, jeg har lest så mye at jeg helt tørr i halsen. Så jeg kjenner igjen den følelsen av å være ung, og føle at man er i veien og til bry. Og jeg ønsker deg så mye lykke til med behandling. Jeg er 27 år, så jeg har kommet litt lengre. De her fosterhjemmene blir bare, eller det første fosterhjemmet, det andre fosterhjemmet er jo Ingen og Trola, som jeg nevnte på kanalen mye. De har jo reddet livet mitt. Men det første fosterhjemmet som jeg bodde i blir mer og mer svagt. Jeg husker dessverre trynet til fostermora mi, det var hun som var forferdelig. Og jeg blir trist av å tenke på det. Men jeg har kommet til den alderen nå hvor jeg ser at hun tok feil. Det var hun selv som tok på seg et ansvar. Hun klarte det ikke. Det er ikke min feil, og det er ikke din feil, og det er ingens fosterbarns feil at fosterforeldre ikke klarer å gjøre jobben sin, eller klarer å gi deg omsorg. Så tusen hjertelig takk for at du delte historien din, og jeg ble nesten litt letta av å høre litt den samme historien som jeg har gått gjennom. Jeg har jo hørt flere historier, men det å høre sin egen historie nesten er, ja, det er litt lettende, kan man si. Så tusen takk. Det betyr mye for meg at du valgte å dele dette med meg. Så takk for det. Masse lykke til på behandling. Yes, dere, men jeg tenker at vi runder av videoen der. Jeg blir så tørr i halsen av å lese, så jeg klarer ikke å lese mer. Dere hører kanskje det på stemmen min. Men tusen hjertelig takk for at dere så på. Jeg håper at dere likte videoen, og jeg håper at den fremdeles er til hjelp, og at den måtte treffe den måtte treffe. Jeg er veldig glad i dere. Ikke vær så hard mot dere selv, da. Se deg selv i speil og tenk at, for faen. Det er støgg i dag, men det er helt greit, jeg lever. Jeg har begge beina planta på jorda. Her er jeg. Jeg kan puste ut, jeg kan puste inn luft om jeg vil, og jeg kan kjenne at jeg lever. Litt klisjé, men det hjelper. Jeg håper dere har hatt en fin påske frem til nå, og at dere fortsatt har en fin ferie. Så snakkes vi i neste video. Det vil være en video hvor jeg irriterer meg over ting, så det blir litt gøy, får vi håpe. Vi snakkes i neste video. Hejdå.